tok på det som føles godt. Vil ikke lede seg ned fristelser, kun for penger jeg skulle fått. Og alle gode ting som byr seg fram, de har jeg glemt hvordan jeg skal se. Det er fort å glemme det som er, og den gleden det vil gi. Hvem er det som forteller meg hva jeg ikke kan få til? Og er det bare jeg som tror? For det handler om at jeg glad og har en ro som gjør meg sterk. Og jeg livet går over til å jage mas og stress og død. Yeah.
Mm-hmm.